Nå står vi foran de to elektriske modellene til Multivan, EZ7 og EZ8. Forskjellen på disse to modellene, det er batteritypen. EZ7 har et tradisjonelt blybatteri, mens EZ8, som jeg står siden nå, den har et moderne litiumbatteri. Multivan er tilbake hos AKO Maskiner med et stort program av minilastere. Multivan har snart i 25 år produsert minilastere i Nord-Italia. Og de produserer minilastere i størrelse fra 12 hestekrefter opp til 75 hestekrefter. Multivan minilastere kjennetegnes ved et kompakt og moderne design. De har liten svingradius, og de har et lavt tyngdepunkt. De er lette og behagelige å kjøre, og er en kjempefin arbeidsredskap i hverdagen. Multivan har i sitt modellprogram to elektriske modeller. De står vi foran nå, modell EZ7 og EZ8. Dette er ideelle maskiner for å bruke indørs. De er veldig fine å bruke i fjøs. De er fine å bruke der man ønsker å unngå støy og unngå avgasser. Multivans modell EZ7 er en moderne elektrisk minilaster. Den har en løftekapasitet på 1650 kilo. Det betyr at du er godt innenfor og kan løfte rundballer lett med denne maskinen. Videre så har du oljekapasitet på 35 liter i minuttet for drift av redskaper her i front av maskinen. Du har også solide H-profiler i løftearmen, sammen med en selvavatrende løftearm. Når du skal velge redskap til din Multivan, så har du 170 forskjellige muligheter på redskap. All redskap kan kobles på lasteren veldig enkelt. Du har en hurtigkobling i front. I tillegg så har du her en multikonnektor hvis du skal koble på hydraulikk. Veldig enkelt. Alle slangene og koblingene blir koblet sikkert og trygt med multikonnektoren. Og det er også et strømuttak her fremme, så at hvis du trenger strøm eller lys til redskapen. Multivan er en behagelig arbeidsplass time etter time. Du har en veltebøyle, solid veltebøyle og ståltak som gir beskyttelse. Du har også mulighet til å utstyre minilasterne med førerhytte og varmeapparat. Du har full oversikt over funksjoner og all betjening her på høyre side i minilasteren. Denne modellen er utstyrt med en multifunksjonsjoystick. Det betyr at du har 11 funksjoner du kan styre her ved hjelp av høyrehånda. Det kan for eksempel være igangsetting av redskap, det kan være ut- og innkjøring av løftearmen, det kan være aktivering av high flow, som er ekstra oljekapasitet, og det kan være aktivering av dynamic block system, som er Multivans navn på sperre. Multivan
Begge maskiner har jo da lokalisert batteriet på bakvogna, som også utgjør da en motvekt på minilasteren. Du kan også montere ekstra vekter bak for å få maksimalt løftekapasitet. Videre så har maskinen en integrert lader her på bakvogna. Det betyr at du kan lade hvor som helst hvor du har tilgang til strøm. Denne modellen her, EZ7, den har et tradisjonelt blybatteri, mens modell EZ8, så den har et litt mer moderne og litt bedre batteri av type litium. Det betyr at ladetiden er noe redusert, og yteevnen er noe forbedret i forhold til EZ7. Her kan du lade ved hjelp av en hurtiglader som er tilgjengelig. Ladetid er 1,5 time fra 0 til 100%. Og da har du 4 timers brukstid etter det.